Og så går det videre. Isak, han fikk en sønn som, eller fikk jo Esau og Jakob. Og så ble det videreført til Jakob. Og Jakob, han kan vi lese at han fikk 12 sønner. Som, og disse 12 sønnene til Jakob, de ble stamfedrene til de forskjellige stammene i Israelsfolket. Så til sammen utgjorde disse 12 stammene Israelsfolket. Og da skjer det noe. Da skjer det en tilspissing når det gjelder løftet om Messias. Og da er vi i 1. Mosebok, kapittel 49, og vers 10. Og da står det noe om den, da blir det sagt noe til den ene sønnen til Jakob, som heter Juda. Og der står det, kongespyr skal ikke vike fra Juda. Ikke herskerstav fra hans føtter. Så står det, inntil fredsfyrsten kommer, og folkene blir ham lydige. Fredsfyrsten, Messias, og det er Jesus, sant? Han skulle bli født, her ble det liksom tilspisset, han skulle bli født innenfor Judas stamme. En av de 12 stammene. Og det er jo noe som blir gjentatt i Mika, Mika 5, og vers 1. Mika 5, vers 1. Og der står det, men du, Betlehem, Efrata, som er liten til å være blant Judas tusener, fra deg skal det utgå for meg, en som skal herske over Israel. Hans utgang er fra gammel tid, fra evighetsdager. Så her blir det også nevnt, enda mer tilspisset, hva slekten skal bli født i. Så løftet blir knyttet til Juda, sant, en av de 12 stammene, og videre skal bli løftet knyttet til en slekt innenfor denne stammen, som skal ha utgangspunkt i Betlehem, og da vi kom til kong David. Og i 2. Samuels bok, det er bra for de oppe, så får dere sett det. 2. Samuels bok, og kapittel 7, og vers 12 først, og så 16. Nei, 2. Samuels bok. Kapittel 7, og vers 12. Når dine dagers tall blir fulgt, dette blir sagt til David, og du hviler hos dine fedre, da vil jeg etter deg oppreise din sønn, som skal utgå av ditt liv, og jeg vil grunnfeste hans kongedømme. Og så vers 16, sammen. Ditt hus og ditt kongedømme skal stå fast til evig tid for ditt åsyn. Og din trone skal være grunnfestet til evig tid. Og i første omgang så ble dette sagt det om Davids sønn, Salomo. Men det peker også frem mot Messias. Og det er jo noe som blir gjentatt og utfylt flere steder i Gamle Testamentet. Og jeg skal ta med to steder. Jeremia 23. Jeremia 23. Og vers 5. Og 6. Og der står det, se, dager kommer, se Herren, da jeg vil la det stå fram for David, en rettferdig spire. Han skal regjere som konge, og gå frem med visdom, og gjøre rett og rettferdighet i landet. I hans dager skal Juda bli frelst, og Israel botrykt. Det er det navn som han skal kalles med, Herren, vår rettferdighet. Og så står det i Jesaja 9, Jesaja 9, og vers 6. Og der står det, for et barn er oss født, en sønn er oss gitt, herredømmen er på hans skulder, og hans navn skal kalles under, rådgiver, veldig Gud, evig far, fredsfyrste. Så skal herredømmen bli stort, og freden bli uten ende over Davids trone, over hans kongerike. Det skal bli gjort fast og holdt oppe ved rett og rettferdighet, fra nå av og til evig tid. Herrens, Askarenes Guds nydkjærlighet skal gjøre dette. Dette er noen av de profetiene og løftene som
snakker om Messias, en som skal komme. Og Simeon, han hadde lest disse her, og andre løfter som peker frem mot Jesus. Og det var hovedgrunnen til at Simeon levde i en forventning, og at han ventet på Messias. Men hvordan tror du han hadde det her, sånn at vi møtte han i Lukas 2? Vi leste jo det, at den hellige ånd hadde sagt til Simeon, at han skulle få se oppfyllelsen av alle profetiene og disse løftene han hadde lest, før han døde. Og i vers 27 i Lukas 2, der står det at han kom til tempelet, drevet av ånden. Da foreldrene kom inn med barnet, Jesus, for å gjøre med ham som skikken var til loven. Ja. Det står at han ble drevet av ånden til tempelet. Og nå visste han at det skulle skje. Han visste nå at han skulle få se Herrens Messias. At han skulle få se alle disse, dem som alle disse løftene pekte frem mot. Og i neste øyeblikk, så leser vi her, så kommer Josef og Maria inn med Jesus i armene. Og når Simeon ser det, så går han bort. Han tar Jesus i armene sine, og så begynner han å love Gud. Og akkurat den situasjonen her, når han tar barnet i armene sine, det illustrerer noen utrolig flotte sannheter for oss. Og prøv å se for deg disse to, sant? Simeon og dette, og Jesu barnet. Og jeg ser det så levende for meg. Sånn, der han står, sånn, så står han og løfter opp, begeistret, sant? Nå kommer du drevet av ånden til tempelet, den forventningen, så ser han Jesus. Går han bort, tar han i armene sine, løfter han opp. Så ser han på dette lille barnet, og så fryder han seg. Han begynner å love Gud. Og tenk det, når han holder dette barnet opp sånn, og ser inn i øynene, på Jesu barn, så ser han faktisk inn i øynene på sin egen frelse. Ganske spesielt. Da ser han inn i øynene på sin egen frelse. Og i det han gjør det, sant? I det han holder etter barnet sånn, så befinner vi oss også i et skjæringspunkt i Bibelen. Her er det noe som møtes. Lukas 2, her så kan vi lese at det er noe som møtes her. Og hva er det som møtes? Jo, det er løftene, profetiene, og så er det oppfyllelsen av disse løftene. Den gamle og den nye pakt. Her møtes de. Løftene som Simon hadde lest, som var skrevet sånn mange hundre år før Jesus ble født, fikk sin oppfyllelse. Og Guds løfter hadde nådd sin oppfyllelse i dette barnet som han holder i armene sine. Og der er vi på en måte skjæringspunktet mellom en gammel og en ny tid. Men det er også en annen ting som jeg har lyst til å nevne, som dette illustrerer veldig fint for oss. Og det er forholdet at hvis du ser for deg, sant, Simeon og dette barnet som holder sånn, så illustrerer det veldig fint for oss forholdet mellom Gammeltestamentet og Nytestamentet. Og hvis du tenker at Simeon, sant, han representerer Gammeltestamentet, løftene, profetiene, og Jesus han representerer Nye Testamentet, sant? Oppfyllelsen av disse løftene. Så ser vi det, hva ser vi det? Og vi ser det at Gamle Testamentet, det er på en måte bærer Nye Testamentet. Det er faktisk sånn at uten Gamle Testamentet, hvis vi bare kutter det vekk og bare har Nye Testamentet, så gir egentlig ikke Nye Testamentet mening. For det bygger, og det er en oppfyllelse av det som står i Gamle Testamentet.